Å fremme god psykisk helse en viktig samfunnsoppgave som krever høy kompetanse. Derfor har vi spesialistutdanningen. Utdanningen femårig og gir deg den kompetansen du trenger for å bli spesialist. Det finnes mange typer spesialister. Og hva slags spesialitet du ender opp med avhengig av hvilket valg du tar på veien. Grunnelementene i utdanningen kurs, praksis, veiledning og spesialistoppgave. Kursene der du høster den teoretiske kunnskapen du trenger innen spesialiteten din. Praksis der du opparbeider erfaring og ferdigheter. Praksisen avhenger av hvilken spesialitet du har valgt. Innen de fleste spesialiteter kreves ulike typer praksis. Veiledning en viktig del av læringen. Psykologspesialister som kvalifisert innen spesialiteten du har valgt, skal veilede deg og bidra til at du utvikler kompetansen du trenger for å løse utfordringene du møter i praksis. Spesialistoppgaven et skriftlig arbeid, der du viser at du kan formidle erfaringene og kunnskapen du har tilegnet deg til andre i fagfeltet. For å i det hele tatt komme inn på spesialistutdanningen, må du ha nøkkelen, som autorisasjon. Deretter begynner alle med fellesprogrammet. På fellesprogrammet får du opplæring som forbereder deg på ferden videre. Du skal gjennom en kombinasjon av kurs, praksis og veiledning. Disse aktivitetene må foregå overveiende samtidig. Når du ferdig med fellesprogrammet, står du i det store veikrysset. Da har du flere spesialiteter å velge mellom. Det lurt å tenke etter hvilke fagområder du interessert i å jobbe med, men også hvilke muligheter du har for å få den praksisen som kreves når du skal velge spesialitet. Dette kan være vanskeligere for noen spesialiteter enn andre. De ulike spesialitetene organisert i to forskjellige utdanningsløp. Begge løpene varer i 5 år og har samme krav til praksis, kurs, veiledning og spesialistoppgave. Forskjellen at det ene utdanningsløpet har både obligatorisk og valgfritt program, mens det andre kun har obligatorisk program. Valgfri betyr at man kan velge blant ulike supplerende programmer for å styrke kompetansen på et spesifikt fagområde. I løpet av utdanningen jobber du med spesialistoppgaven. Oppgaven må være godkjent før du kan søke godkjenning som spesialist og kan leveres når som helst i utdanningsløpet. Når du har tilfredsstilt alle kravene, du klar for å gå ut i verden som ferdigutdannet psykologspesialist. Lykke til!